Kjære alle sammen. Vi på tampen av 2021, og et nytt år ligger foran oss. 2020 ble det året det virkeligheten overgikk fantasien etter at koronaen slo til, men også 2021 ble sterkt preget av korona. Når jeg snakket til dere på nyttårsaften i fjor, så var jeg optimistisk i forhold til når vi kunne ha start og leve som normalt igjen. Og det så jo lenge bra ut. I høst åpnet samfunnet opp igjen, og vi kunne i stor grad ta tilbake livene våre. Så gikk det noen uker. Omikron dukket opp i Sør-Afrika og spredte seg nordover, og vår regjering så seg nødt til å iverksette en ny periode med tiltak og restriksjoner som har inngripende konsekvenser for mange, ja egentlig oss alle. Ja, det er nå 21 måneder siden covid-19 slo ned over oss, og vi kan fastslå at også 2021 har vært krevende, utfordrende og en prøvelse for oss alle, både på jobb og privat. Aktiviteter vi nesten aldri utført før er nå helt vanlig, som bruk av munnbind og spriting av hender. Og nå har det blitt helt normalt å sitte hjemme rundt kjøkkenbordet og stikke en bomullspinne opp i nesen, dyppe den i en beholder med væske og så sitte og vente på om testen viser en eller to strek. Det unormale har blitt det normale. Jeg vil nok en gang benytte anledningen til å skryte av dere som bor i kommunen. Vi har nok en gang vist at det er i fellesskap og med samhold at vi lykkes. I løpet av 2021 har vi satt over 50 000 doser med koronavaksine i Kristiansund. Mange har nå fått både satt 2 og 3 doser, og på slutten av året så erfarte vi at mange som tidligere har latt være å vaksinere seg, nå har ombestemt seg. Det er vi veldig glad for det beskytter deg selv, du beskytter fellesskapet, du bidrar til redusert press på ansatte i helsesektoren, og du bidrar til at samfunnet kan åpnes raskere opp. Vi fortsetter vaksineringen med uforminska styrke også i 2022, og bare i januar så forventer vi å sette 6 000 til 7 000 nye doser i Brottdalen. Tusen takk til dere som har latt dere vaksinere, og velkommen tilbake til oss på nyåret, uansett om det er dose 1, 2 eller 3. Takk også for at dere har lojalt fulgt opp de anbefalingene og påbud vi har kommet med når vi har verksatt strengere tiltak enn de nasjonale, enten det har vært anbefalinger om bruk av munnbind, eller ekstra strenge karanteneregler. En ekstra takk også til dere som har jobbet med vaksinering og med testing og smittesporing. Det er et enormt apparat som er i sving og som gjør en fantastisk jobb. Og husk, vi er avhengig av dere også i månedene fremover. Nå kommer vi med en ny oppfordring der vi trenger hjelp fra innbyggerne. Før skolene og barnehagen åpner igjen etter nyttårshelga, så anbefaler vi at alle barna tar en hurtigtest kvelden før. Det vil redusere risikoen for at vi drar med oss smitte inn i barnehagene og skolene. Hurtigtester deler vi ut gratis på piren hver dag gjennom helga og på mandag, og det er også mulig å kjøpe slike tester på apotek. På forhånd, takk for hjelpen. Så vil jeg også takke alle ansatte i kommunen for en fantastisk innsats også i 2021. Det ble nok et år med en annerledes hverdag. All ære til de over 2000 ansatte som har jobbet hver dag og natt og sørget for at de kommunale tjenestene blir utført på tross av koronaen. Om du jobber i skolen, i en barnehage, på et sykehjem, i hjemmetjenesten, i bohabilitering eller med vei, vann og kloakk, i administrasjon eller en annen kommunal virksomhet, ja, da har du hatt et annerledes år som har satt oss på en prøve. Så nok en gang, tusen takk for innsatsen. Jeg vil også skryte av næringslivet som har vist stor omstillingsevne under pandemien. Store deler av næringslivet på Nordmøre går nå så det griner, og det er stor optimisme. Ja, konjunkturbarometeret viser at det er over 10 år siden optimismen har vært så høy i næringslivet. Vi har alle muligheter til å lykkes her på Nordmøre, og nå drar vi alle i samme retning. Campus Kristiansund vil i stor grad bidra til dette her. Planleggingen har gått for fullt selv under koronaen. Og på nyåret starter vi nå å rive den gamle rutebilstasjonen, og byggingen kan starte. De første 20 000 kvadratmeterne med lokaler er allerede fulltegnet. Her skal et bredt høgskoletilbud i regi av Høgskolen i Molde og andre flytte inn. Fylkeskommunen kommer inn med sin fagskole, sin tannklinikk og mange andre fylkeskommunale arbeidsplasser. NEA skal flytte inn, og campus vil også inneholde vekstmiljø og forskningsmiljø. Dette vil tiltrekke seg studenter og næringsaktører til regionen, og er sikker på at campus vil bli som en vitamininnsprøytning for videre vekst og utvikling på Nordmøre. Innbyggerne vil merke stor aktivitet i kommunen i årene fremover. I tillegg til campus skal vi blant annet bygge Nordmoria kulturhus, 2 nye skoler, et nytt sykehjem og en ny brannstasjon.
I tillegg vil private aktører i stor grad bidra til høy aktivitet på byggefronten i årene fremover. Ja, vi står foran den største forvandlingen av Kristiansund på mange tiår. Så sender jeg også en spesiell tanke til dere i kulturlivet, idrettslivet og dere som driver restauranter, spise- og serveringssteder og dere som driver innen reiseliv. Dere fikk en opptur i høst når samfunnet åpnet opp igjen, men ble sterkt berørt av de nye restriksjonene som nå kom før jul. Ja, dere måtte stenge eller redusere driften i det som normalt sett er den beste måneden for mange av deres. Jeg vil rose dere for kreativiteten dere har vist under koronaen, og tross alt har klart å gjennomføre mange arrangement og annen aktivitet innenfor de restriksjonene som har vært. Jeg håper at de tiltakspakkene som nå kommer berger dere over kneika, og så håper jeg at dere snart får drive som normalt igjen. Jeg oppfordrer alle til å støtte opp om disse når de åpner opp igjen. Nesten til slutt vil jeg oppfordre alle til å benytte dere av stemmeretten dere har under den rådgivende folkeavstemmingen om regiontilhørighet. Bystyret ønsker innbyggernes råd før vi beslutter hva vi skal gjøre videre i regionsaken. Det er noen mulighet til å forhåndsstemme både på Alltid Futura og på Alltid Storkaja frem til valgdagen som er satt den 17. januar. Så bruk stemmeretten. Hei til slutt. Vi har vært flinke til å passe på hverandre under koronaen. Vi har også vist at det er i fellesskap og med samarbeid at vi løser små og store utfordringer. La oss fortsette med det også i 2022. Hold ut, hold sammen. Jeg ønsker alle sammen et godt og bedre år i 2022.